Leksjon 1. Livslange venner. Du vet, Anna, det gikk opp for meg at vi har vært venner så lenge nå. Jeg tror vi møttes første gang da vi var bare 5 år gamle, ikke sant? Du har helt rett, John. Det er vanskelig å tro at det er så lenge siden. Vi har kjent hverandre i nesten hele livet. Det er sprøtt å tenke på. Vi har vært gjennom så mye sammen opp gjennom årene, skole, forhold, alle slags livshendelser. Definitivt. Vi har sett hverandre vokse opp og forandre seg på så mange måter. Men gjennom det hele har vennskapet vårt holdt seg sterkt. Absolutt. Uansett hva som har skjedd, har vi alltid vært der for hverandre. Den typen bånd er så spesiell. Jeg kunne ikke vært mer enig. Jeg føler meg så heldig som har deg som en livslang venn, John. Du har vært ved min side i tykt og tynt. Det samme, Anna. Vennskapet vårt er virkelig en av de mest verdifulle tingene i livet mitt. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort uten deg. Å, John, det er så søtt av deg å si. Jeg føler akkurat det samme. Vi har skapt så mange fantastiske minner sammen. Det har vi virkelig. Og jeg gleder meg til å lage enda flere fantastiske minner når vi fortsetter på denne livsreisen side om side. Leksjon 2. Utvide horisonter. Hei, Anna, jeg ville spørre deg om noe jeg hørte. Jeg hørte at University of Regina utvider seg til Manitoba. Har du hørt om det? Å, virkelig? Det hadde jeg ikke hørt. Det er ganske interessant. Hva innebærer det egentlig? Vel, etter hva jeg forstår, flytter University of Regina faktisk noen av sine programmer og operasjoner over provinsgrensen til Manitoba. Wow, det er litt av et trekk. Jeg lurer på hva som ligger bak denne avgjørelsen. Er det for å utvide rekkevidden deres og tiltrekke flere studenter? Det er et godt spørsmål. Jeg tror det har å gjøre med at University of Regina ønsker å øke sin tilstedeværelse i regionen og tilby flere alternativer til studenter. Jeg skjønner. Og jeg antar at dette gjøres i samarbeid med University of Manitoba eller andre Manitoba-baserte institusjoner? Nøyaktig. Det virker som en felles innsats for å styrke mulighetene for videregående utdanning i den delen av landet. Det er virkelig fascinerende. Jeg ser for meg at det må være mye logistikk og koordinering involvert i å få noe slikt til å skje. Absolutt. Det er ikke et lite foretak, det er sikkert. Men det kan være en fin måte å styrke båndene mellom Saskatchewan og Manitoba på. Definitivt. Å utvide utdanningstilbudet og fremme den slags regionalt samarbeid er veldig viktig. Jeg er enig. Det blir interessant å se hvordan alt dette utspiller seg og hva slags innvirkning det har. Det er definitivt en spennende utvikling. Leksjon 3. Kulinariske herligheter. Hei, Anna, jeg er nysgjerrig. Har du prøvd noen nye og interessante retter i det siste? Det har jeg faktisk. I går lagde jeg en deilig røre til middag. Å, en røre, ikke sant? Det høres virkelig velsmakende ut. Hva slags ingredienser brukte du? Vel, jeg begynte med noen ferske grønnsaker, paprika, brokkoli og sopp. Så tilsatte jeg litt kylling og en velsmakende saus.
Det høres ut som den perfekte kombinasjonen av smaker og teksturer. Rørfritt er en flott måte å pakke inn mye næring på. Definitivt. Og det beste er at de er så raske og enkle å sette sammen. Perfekt for et ukesmåltid. Absolutt. Jeg elsker hvor allsidig røret kan være også. Du kan bruke alle mulige forskjellige proteiner å produsere. Nøyaktig. Jeg eksperimenterer alltid og prøver nye ingredienskombinasjoner. Det er en fin måte å holde måltidene interessante. Jeg kan forestille meg. Har du oppdaget noen andre nye favorittretter eller oppskrifter nylig? La meg tenke. Å, jeg lagde en kjempegod risotto her om dagen også. Så kreme og smakfull. Risotto, ikke sant? Det er en av de rettene det kan være litt vanskelig å få til akkurat. Det har du rett i. Men når du spiker teknikken, er det så verdt det. Resultatene er så tilfredsstillende. Jeg kan bare forestille meg. Risotto er definitivt en av disse rettene som føles veldig fancy og spesiell. Absolutt. Det er den perfekte tingen å lage når du vil unne deg et godt, høyt måltid hjemme. Vel, det høres ut som du har pisket opp alle slags kulinariske herligheter i det siste, Anna. Jeg blir sulten bare jeg tenker på det. Haha, du er mer enn velkommen til å komme innom, så skal jeg lage noe smakfullt til deg. Jeg må kanskje ta det tilbudet til deg. Kan ikke gå glipp av et hjemmelaget måltid, spesielt et som er laget av en dyktig kokk som deg selv. Leksjon 4. Synlighetens paradoks. Du vet, Anna, jeg leste en interessant artikkel her om dagen om virkningen av teknologi på sportens verden. Å, virkelig? Hva sto det i artikkelen? Jeg er nysgjerrig på å høre ditt syn på det. Vel, artikkelen diskuterte denne typen paradokser som har dukket opp. På den ene siden har teknologien gjort idretten mer synlig og tilgjengelig for flere. Jeg skjønner. Det er fornuftig, med ting som livestreaming og sosiale medier kan folk følge og engasjere seg i sport som aldri før. Nøyaktig. Men artikkelen antydet også at denne økte synligheten kan ha gått på bekostning av noen andre viktige aspekter. Det er interessant. Hva mener du med det? Hva slags ting kan ha blitt kompromittert? Vel, artikkelen hevdet at ønsket om konstant dekning og innhold kan ha overskygget ting som utøverens erfaring eller integriteten til selve sporten. Ja, jeg skjønner hva du mener. Så det nådeløse behovet for nytt og engasjerende innhold kan potensielt forvrenge eller undergrave essensen av sporten? Nettopp. Artikkelen hevdet at hypersynligheten og kommersialiseringen av teknologi kan påvirke sporten på subtile, men betydelige måter. Det er et veldig fascinerende perspektiv. Jeg kan se hvordan det kan være en gyldig bekymring, selv når teknologi utvider rekkevidden og tilgjengeligheten til sport. Absolutt. Det er denne typen nyanserte, tokantede innvirkning som artikkelen utforsket. Fordeler og ulemper med dette økte synligheten. Det er et godt eksempel på hvordan teknologiske fremskritt ikke alltid har en enkel og grei innvirkning. Det kan være utilsiktede konsekvenser å vurdere.
Nøyaktig. Det er en kompleks problemstilling uten noen enkle svar. Men det er viktig å tenke på, spesielt for de av oss som elsker og følger sport. Jeg er enig. Dette er den typen gjennomtenkte diskusjoner som virkelig kan utdype vår forståelse av det utviklende landskapet innen sport og media. Godt sagt, Anna. Det er absolutt et tankevekkende tema. Mye å pakke ut og vurdere. Leksjon 5. Belønningene ved tjeneste. Hei, Anna. Jeg ville spørre deg om noe jeg hørte angående offentlige tjenestemenn og kompensasjon. Og? Hva har du hørt, John? Jeg er nysgjerrig på å lære mer. Vel, jeg leste at det har vært en diskusjon om å gi bedre kompensasjon for de som tjener i offentlige roller. Det er et interessant tema. Hva slags kompensasjon ser de på akkurat? Etter det jeg forstår, har det vært snakk om å tilby tilleggsfordeler eller kompensasjon for å anerkjenne ofrene gjort av offentlig ansatte. Jeg skjønner. Det gir mening. Offentlig tjeneste kan ofte ha en personlig kostnad, så det er viktig å gi passende kompensasjon. Nøyaktig. Tanken er å bedre anerkjenne og belønne det harde arbeidet og engasjementet til de som velger å tjene samfunnet eller landet sitt. Det er en gjennomtenkt tilnærming. Statlig arbeid kan være ganske krevende, både når det gjelder tid og personlige ofre. Absolutt. Disse personene gir betydelige bidrag, så det er nøkkelen å sikre at de får riktig støtte og insentiver. Jeg er enig. Det sender et viktig budskap om at deres tjeneste offer virkelig er verdsatt og verdsatt. Nettopp. Det er en måte å tiltrekke seg og beholde talentfulle individer som ellers kan bli tiltrukket av høyere betalte jobber i privat sektor. Det er et godt poeng. Å tilby konkurransedyktig kompensasjon kan bidra til å gjøre offentlig tjeneste til et mer attraktivt og levedyktig langsiktig karrierealternativ. Nøyaktig. Det handler om å skape et miljø der folk føler at innsatsen deres blir behørig anerkjent og belønnet. Det gir mye mening. Det er en gjennomtenkt tilnærming til å støtte de som dedikerer seg til offentlig tjeneste. Definitivt. Det er en interessant utvikling, og jeg er nysgjerrig på å se hvordan det hele utspiller seg når det gjelder implementering og effekt. Leksjon 6. Opprettholde balanse. Hei, Anna. Jeg ønsket å få tankene dine om noe jeg har tenkt på i det siste. Viktigheten av å opprettholde en sunn balanse mellom arbeid og privatliv. Det er et flott tema, John. Det er noe jeg også har reflektert over, spesielt med kravene fra vår fartsfylte verden. Absolutt. Det kan være så lett å bli fanget opp i gnisten og la arbeidet konsumere alle aspekter av livene våre. Du har så rett. Og jeg tror det er noe mange av oss sliter med, og prøver å finne den unnvikende balansen. Nøyaktig. Vi må være bevisste når det gjelder å sette grenser og få tid til de andre viktige delene av livene våre. Definitivt. Det er ikke alltid lett, men det er så avgjørende for vår generelle velvære og lykke. Jeg er enig. Når vi forsømmer den balansen, kan det føre til utbrenthet, stress og en hel rekke andre problemer. Absolutt. Og det handler ikke bare om jobb, det handler også om å få tid til våre relasjoner, hobbyer og egenomsorg.
Du kommer med et utmerket poeng. Det er en helhetlig type balanse som vi må strebe etter. Nøyaktig. Vi må huske at vi ikke bare er arbeidere eller profesjonelle, vi er hele mennesker med ulike behov og ønsker. Nettopp. Det handler om å finne måter å pleie alle de forskjellige fasettene av livene våre på, ikke bare de arbeidsrelaterte. Definitivt. Og jeg tror å erkjenne viktigheten av den balansen er det første skrittet. Da gjelder det å være proaktiv og gjøre det til en prioritet. Godt sagt. Det krever en bevisst innsats, men utbetalingene når det gjelder vår velvære og produktivitet kan være enorme. Absolutt. Det handler om å finne det som fungerer best for hver enkelt av oss og deretter holde fast ved det. Avtalt. Det er en reise, men en som er så verdt å ta fatt på for vår generelle helse og lykke. Leksjon 7. Høflig oppførsel. Hei, Anna. Jeg ville spørre deg om noe jeg la merke til på kafeen her om dagen. Har du noen gang lagt merke til skiltet de har om å begrense bruken av enheter? Og ja, jeg har sett det. Jeg synes det er en veldig gjennomtenkt og hensynsfull politikk de har på plass. Definitivt. Jeg syntes det var en fin måte å fremme et mer høflig og hensynsfullt miljø for alle. Jeg er enig. Det er viktig å være oppmerksom på hvordan enhetsbruken vår kan påvirke de rundt oss, spesielt i felles offentlige rom. Absolutt. Kaféens policy om å be gjestene om å begrense bruken til 30 minutter hvis det er en kø virker veldig rimelig. Definitivt. Det er en fin måte å sikre at alle har en rettferdig sjanse til å nyte plassen og tjenestene uten å føle seg overveldet av konstant bruk av enheter. Nøyaktig. Det gir en fin balanse mellom å la folk bruke enhetene sine samtidig som de tar hensyn til andre. Definitivt. Jeg tror slike små bevegelser kan bidra langt i å skape et mer behagelig og harmonisk miljø for alle. Jeg er enig. Det er en subtil, men viktig måte å oppmuntre til en følelse av fellesskap og delt ansvar. Nøyaktig. Og det handler ikke bare om enhetsbruk, jeg tror det er en god påminnelse om å være oppmerksom på oppførselen vår generelt når vi er i offentlige rom. Absolutt. Ting som å være høflig mot andre, holde støynivået nede og ta hensyn til delte ressurser er så viktig. Definitivt. Det handler om å ha den grunnleggende bevisstheten og respekten for de rundt oss, selv i små, hverdagslige situasjoner. Godt sagt. Disse små gestene av høflighet og omtanke kan gjøre en stor forskjell i hvordan vi alle opplever offentlige rom. Definitivt. Det er et godt eksempel på hvordan vi alle kan bidra til å skape et mer trivelig og harmonisk miljø for alle. Absolutt. Det er en god leksjon for oss alle å huske på, uansett hvor vi er eller hva vi gjør. Leksjon 8. Reaching for det stage. Hei, Anna, jeg har et spørsmål til deg. Hvor mange stjerner tror du vi bør sikte på når vi vurderer en restaurant eller tjeneste? Det er et interessant spørsmål, John. Hva synes du, tror du 3 stjerner er et godt mål å skyte etter? Ja, jeg lurte på det samme. 3 stjerner virker som en god mellomting, synes du ikke? Jeg er enig. 3 stjerner indikerer vanligvis en solid,
Pålitelig opplevelse. Noe mer enn det kan være litt urealistisk for de fleste steder. Definitivt. Jeg føler at 4 eller 5 stjerner er reservert for virkelig eksepsjonelle etablissementer i verdensklasse. Absolutt. De høyere rangeringene er vanskelige å finne, ofte ganske subjektive. Du gjør et godt poeng. 3 stjerner er et fint, søtt sted hvor kvaliteten er høy, men likevel oppnåelig for mange bedrifter. Nøyaktig. Det viser at de gjør en god jobb uten å være altfor perfeksjonistiske om det. Jeg liker det perspektivet. 3 stjerner er en god balanse mellom å sette baren høyt, men ikke uoppnåelig. Nettopp. Det er en vurdering som kommuniserer, konsekvent bra, uten å være altfor eksklusiv. Jeg er enig. 3 stjerner føles som et rettferdig og oppnåelig mål for de fleste tjenesteleverandører å strebe etter. Definitivt. Det er en vurdering som med rimelighet kan oppnås gjennom hardt arbeid og dedikasjon. Avtalt. Og det gir fortsatt rom for de eksepsjonelle stedene å virkelig skille seg ut med 4 eller 5 stjerner. Absolutt. Det skaper et fint hierarki som gir mening og er lett å forstå for forbrukere. Nøyaktig. 3 stjerner, det er det søte stedet vi alle bør sikte på. Leksjon 9. Sunne vaner. Hei, Anna. Jeg har lagt merke til at du har gjort noen endringer i livsstilen din i det siste. Det er flott å se at du tar helsen din på alvor. Takk, John. Ja, jeg har prøvd å være mer bevisst når det gjelder å ta i bruk sunnere vaner. Det er ikke alltid lett, men jeg føler meg bra med fremgangen så langt. Det er kjempebra. Hva slags endringer har du gjort? Vel, jeg har prøvd å trene mer, enten det er å gå turer, trene litt styrketrening eller til og med bare strekke mer regelmessig. Det er fantastisk. Å holde seg aktiv er så viktig for generell velvære. Definitivt. Og jeg har også gjort noen justeringer i kostholdet mitt, med fokus på mer hel, næringsrik mat. Det er flott å høre. Å fylle kroppen med riktig mat kan gjøre en stor forskjell. Absolutt. Det har vært litt av en læringskurve, men jeg liker å prøve nye sunne oppskrifter og finne mat som får meg til å føle meg bra. Det er fantastisk. Det er så viktig å finne den balansen mellom ernæring og nytelse. Nøyaktig. Jeg vil ikke være for restriktiv, men jeg vil sørge for at jeg gir kroppen næring. Høres ut som en veldig sunn tilnærming. Det handler om å finne det som fungerer best for deg og din livsstil. Definitivt. Og jeg må si at jeg allerede begynner å merke noen positive endringer, både fysisk og mentalt. Det er fantastisk. Det er så givende når du begynner å se fordelene med disse sunne vanene. Absolutt. Det motiverer meg virkelig til å fortsette og utvide mine sunne rutiner. Jeg er glad for å høre det. Ønsker deg alt godt med helse- og velværemålene dine, Anna. Leksjon 10. Styrke perspektiver. Hei, Anna. Jeg ville takke deg for den inspirerende samtalen vi hadde her om dagen. Det fikk meg virkelig til å tenke på perspektivets kraft.
Jeg er så glad for å høre det, John. Perspektiv kan virkelig ha en så dyp innvirkning på hvordan vi ser på verden og vår plass i den. Definitivt. Måten vi rammer inn våre erfaringer og utfordringer på, kan utgjøre hele forskjellen i hvordan vi tilnærmer oss dem. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan å endre tankesettet vårt kan endre hele livets bane. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er nesten som om perspektivet har makten til å forandre liv. Absolutt. Når vi åpner oss for nye måter å tenke på, kan det virkelig være transformativt. Jeg har reflektert mye over diskusjonen vår, og jeg føler at jeg har fått en fornyet følelse av optimisme og selvtillit. Det er fantastisk å høre, John. Å innta et mer bemyndiget perspektiv kan være så befriende. Det har det virkelig vært. Jeg føler at jeg nærmer meg utfordringer med en mer proaktiv og løsningsorientert tankegang. Det er fantastisk. Det er utrolig hvilken forskjell et perspektivskifte kan gjøre. Definitivt. Jeg er takknemlig for å ha fått sjansen til å utforske disse ideene sammen med deg, Anna. Jeg er så glad for at jeg kunne være en del av den reisen for deg, John. Det har vært en fornøyelse. Gleden er helt min. Dette har vært en virkelig berikende og styrkende samtale. Jeg er henrykt over å høre det, John. Måtte ditt nyvunne perspektiv fortsette å tjene deg godt. Jeg er ikke i tvil om at det vil. Takk igjen, Anna. Dette har vært fantastisk. Leksjon 11. Utmerket redigering. Hei, Anna. Jeg la merke til at du har båret rundt på det fancy kameraet ditt. Er du en fotofan? Og ja. Jeg elsker å fange små øyeblikk og detaljer med kameraet mitt. Og jeg bruker faktisk redigeringsprogramvare for å virkelig få bildene til å poppe. Det er så kult. Jeg ante ikke at du også drev med bilderedigering. Hva slags redigering gjør du vanligvis? Vel, jeg liker å leke med ting som å justere belysningen, forbedre fargene og til og med fjerne små flekker eller distraksjoner fra rammen. Å, det høres virkelig imponerende ut. Jeg vedder på at det utgjør en stor forskjell i sluttproduktet. Definitivt. Det er utrolig hvor mye litt redigering kan heve et bilde. Det er som å gi det ekstra. Jeg kan se anken. Har du noen favorittredigeringsteknikker eller verktøy du liker å bruke? Og, jeg har prøvd ut en del. Akkurat nå ser jeg virkelig på muligheten til å selektivt forbedre visse områder av bildet. Det er superinteressant. Det må gi deg mye kreativ kontroll over det endelige utseendet og følelsen. Absolutt. Det er som å kunne sette mitt eget kunstneriske preg på bildene jeg tar. Det er veldig kult, Anna. Jeg vil gjerne se noen av de redigerte bildene dine en gang, hvis du er villig til å dele. Det vil jeg mer enn gjerne. Jeg er alltid glad for å vise frem arbeidet mitt og få tilbakemeldinger. Fantastisk. Jeg gleder meg til å se magien du jobber med kameraet og redigeringsprogramvaren. Stor. Jeg skal sørge for å ta med noen av mine favoritter for å dele med deg neste gang. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg veldig, Anna.
Dette er en så spennende hobby for deg. Jeg er glad du er interessert, John. Fotografering og redigering har blitt en ekte lidenskap for meg. Jeg kan fortelle. Det er fantastisk å se at du er så begeistret for det. Jeg er sikker på at jeg vil lære mye av deg. Leksjon 12, å forfølge lidenskaper. Hei, Anna. Jeg har tenkt å spørre deg, har du noen gang tenkt på å ta opp en ny hobby eller aktivitet? Du vet, jeg har faktisk vurdert det i det siste. Jeg føler at det kan være en fin måte å prøve noe nytt og morsomt på. Det er kjempebra. Har du noen spesielle interesser eller aktiviteter i tankene som du ønsker å utforske? Vel, jeg har vært veldig fascinert av ideen om å bli med i en lokal fotoklubb, eller kanskje til og med ta en klasse for å forbedre ferdighetene mine. Det er en god idé. En fotoklubb ville være en perfekt måte å få kontakt med likesinnede og lære av hverandre. Nøyaktig. Jeg tror det ville vært en fantastisk måte å utvide kunnskapen min og bli inspirert av andre fotografer. Definitivt. Og en klasse kan være veldig nyttig for å ta redigeringen og komposisjonen din til neste nivå. Absolutt. Jeg er veldig spent på utsiktene til å dykke dypere inn i denne kreative lidenskapen min. Det er så godt å høre, Anna. Å forfølge interessene dine og finne tilfredsstillende hobbyer kan være så givende. Jeg er enig. Det føles som det perfekte tidspunktet for å prøve noe nytt og presse meg selv utenfor komfortsonen min. Jeg elsker den holdningen. Å ta det første skrittet kan være den vanskeligste delen, men fordelene er så verdt det. Du har rett. Jeg tror jeg kommer til å begynne å se nærmere på lokale fotogrupper og klasser. Det er på tide å komme i gang. Fantastisk. Jeg er sikker på at du kommer til å ha en fantastisk tid med å utforske denne lidenskapen din. Takk, John. Jeg setter stor pris på oppmuntringen din. Det betyr mye å ha din støtte. Når som helst, Anna. Jeg er spent på å se hvor denne nye hobbyen tar deg. Det kommer til å bli kjempebra. Jeg kan ikke vente. Dette kommer til å bli starten på en virkelig givende reise, jeg bare vet det. Det er jeg ikke i tvil om. Gjør det, Anna. Jeg skal heie på deg på hvert trinn på veien. Leksjon 13, hjemmelagde VS. Kommersielle informasjonskapsler. Hei, Anna. Jeg var på matbutikken her om dagen og la merke til denne nye linjen med hjemlig informasjonskapsler. Å, virkelig? Hva syntes du om dem? Var de gode? Vel, det er tingen. Jeg er ikke sikker på om de faktisk smaker noe som hjemmelagde kaker. Det er interessant. Mange kommersielle merker prøver å markedsføre produktene sine som mer hjemmelagde i disse dager. Nøyaktig. Jeg er alltid litt skeptisk til disse påstandene, for å være ærlig. Det er vanskelig å gjenskape den autentiske hjemmelagde smaken. Jeg er enig. Det er noe spesielt med småkaker som er bakt fra bunnen av, med ekte ingredienser av høy kvalitet. Definitivt. De som er kjøpt i butikken, uansett hvordan de markedsføres, har en tendens til å ha en mer masseprodusert smak. Helt. Teksturen og den generelle opplevelsen kan bare ikke sammenlignes med hjemmelagde informasjonskapsler. Avtalt.
Jeg foretrekker ufullkommenhetene og den unike karakteren til hjemmelagde bakevarer. Samme her. Det er bare noe så trøstende og tilfredsstillende med hjemmelagde kaker. Absolutt. Jeg tror aldri noe kommersielt produkt virkelig kan fange den hjemmelagde essensen. Du har rett. Det er som om de prøver å imitere noe som iboende er mer autentisk og inderlig. Nettopp. Jeg holder meg til å bake mine egne kaker hjemme når jeg kan. Det er bare en bedre opplevelse rundt omkring. Jeg kunne ikke vært mer enig. Hjemmelaget vil alltid være overlegent, etter min mening. Ingenting kan sammenlignes med den nybakte godsaken. Fullstendig. Jeg er glad vi ser øye til øye på dette. Hjemmelagde kaker for gevinsten. Definitivt. Ingenting slår den hjemmelagde smaken og kjærligheten som går inn i hver batch. Jeg kunne ikke ha sagt det bedre selv. Nå har du fått meg lyst på noen nybakte småkaker. Haha, jeg også. Det ser ut til at vi begge skal bake litt i nær fremtid. Høres ut som en plan. Jeg må dele favorittoppskriften min med dere en gang. Vær så snill. Jeg er alltid på utkikk etter nye hjemmelagde informasjonskapsler. Absolutt. Hjemmelage hele veien, det er mitt motto når det kommer til småkaker. Leksjon 14. Favorittdesserter. Hei Anna, jeg la merke til at du hadde frisk frukt til dessert her om kvelden. Å, det stemmer. Jeg elsker å ha noe lett og sunt etter et måltid. Jeg også. Men noen ganger har jeg bare lyst på noe litt søtere, vet du? Definitivt. Hva er din go-to-dessert når du har lyst til å kose deg? Det er en tøff en. Jeg må si at hjemmelaget eplepai er min absolutte favoritt. Å, godt valg. Det er ingenting som er som en varm skive eplepai med vaniljeis. Nøyaktig. De søte, kanelaktige eplene sammen med den kremete isen, den er himmelsk. Jeg kan forestille meg. Jeg er mer et sjokolademenneske selv. Brownies eller en fyldig sjokoladekake treffer virkelig. En klassiker. Du kan aldri gå galt med sjokoladedesserter. De er så tilfredsstillende. Helt. Og så er det tider hvor jeg bare vil ha noe enkelt, som friske bær eller en bolle med is. Godt poeng. Noen ganger kan de enkleste dessertene være de mest forfriskende. Definitivt. Det kommer egentlig bare an på humøret mitt og hva jeg har lyst på for øyeblikket. Nøyaktig. Det er plass til alle slags deilige desserter i boken min. Absolutt. Det beste er å få smake litt av hvert. Det har du rett i. Variasjon er livets krydder når det kommer til desserter. Haha, godt sagt. Nå fikk du meg lyst på noe søtt igjen. Jeg også. Antar at vi begge snart skal opp på kjøkkenet for en godbit. Høres ut som en plan. Jeg må dele min favoritt-sjokoladekakeoppskrift med deg. Vær så snill. Og jeg vil gi tilbake tjenesten med min berømte eplepai. Avtale?